Dette er kanskje de to spørsmålene som jeg oftest får om OneNote, nemlig hvilken versjon av OneNote skal jeg velge, og hvordan deler jeg OneNote min med andre. Ok, aller først, OneNote er jo et verktøy som har vært lenge. Jeg har vært trogen til den såkalte gamle skrivebordspersonen i mange år. Jeg har valgt å bruke den selv om det har kommet nye versjoner, og grunnen til det er spesielt denne her muligheten å kunne kopiere tekst fra bildet, at han søker automatisk. Når du bruker søkeruta di, så kan du gå inn og så kan du søke både i tekst som står i bilder og i håndskrift. Og så er jeg veldig glad i dette her med å spille inn video, denne funksjonaliteten som også ligger her i OneNote, og også flere. Men det finnes jo også en annen versjon, det finnes en online-versjon, det finnes en iPad-versjon, og på PC så har vi til og med to versjoner. Så hvis jeg går og skriver One her nå, så vil jeg få opp den gamle Windows 10 OneNoten, og jeg vil få opp den som bare heter OneNote, den som tidligere heter OneNote skrivebordsversjonen. Og denne versjonen her, som er da den gode gamle, eller den som faktisk nå er den gode gamle, det er Windows 10-versjonen. Og det som er, det er at Microsoft først annonserte at vi skulle gå fra OneNote skrivebord, også kjent som OneNote 2016, over til OneNote Windows 10. Og sånn så det ut i mange år. Men så gjorde Microsoft retrett, og så bestemte de seg for at i fremtiden så skal vi ikke satse på denne OneNote Windows 10-versjonen likevel. Vi velger å fortsette med skrivebordsversjonen, fra og med nå kalt bare OneNote. Men så var det jo mange som hadde begynt å lære seg å bruke denne gamle, mange elever har jo vokst opp med å bruke denne denne versjonen der vi har menyen borte til venstre, mens som du ser i den gamle så har du sidene borte til høyre. Og i den gamle så har vi fanene på toppen. Ja, hvordan skal det da gå med de som har vent seg til det? Jo, det har de faktisk tenkt på. Og da har vi, når vi går inn i skrivebordsversjonen, som også er den fremtidige satsingsområdet til Microsoft, så har vi en mulighet til å gå inn på skillekortet visning, og så kan vi gå på faneoppsett. Og går vi på faneoppsett, så har vi vertikal. Det er den gamle, altså tier-versjonen, der vi får alt borte til venstre. Eller vi kan gå til vannrett, og det er da den gamle oppsettet. Så selv om elevene dine ønsker å bruke Windows 10-versjonen, så anbefaler jeg nå å gå for det nye. Det er der utviklingen kommer til å skje. Det er fremdeles noe funksjonalitet som ligger igjen som bare finnes i Windows 10-versjonen. Men Microsoft har sagt klart at vi satser videre på skrivebordsversjonen. Og da er det også faneoppsettet her man kan gå og velge. Så er det jo en ting til. Hvordan får du tak i denne skrivebordsversjonen? Jo, nesten alle av oss, vi har jo Office 365 gjennom vår skole eller arbeidsgiver. Og dette miljøet her kjenner sikkert mange igjen, og dette er velkomstsiden i det som tidligere het Office 365, som nå heter Microsoft 365. Og her kan vi gå bort til høyre, og så kan vi trykke på installer apper. Og her kan vi gå inn og installere enten hele Office, eller vi kan gå inn og installere for eksempel bare OneNote. En forutsetning må være til stede, du må være administrator på egen PC. En annen forutsetning som må være til stede er at du har ikke brukt opp de 5 nedlastingene som du har av Office-pakken. Du kan også laste denne gratis ned på 5 devices, og det er da sånn at det tror jeg skulle rekke for de fleste av oss. Så har vi en utfordring, for eksempel for studentene mine på Høgskolen Østfold, så er de kanskje logget inn i sin konto i kommune A, og så kommer de, og så vil vi på grunn av GDPR at de bruker Høgskolen i Østfold sin Microsoft-konto, og da blir det ofte en konflikt. Det er ofte sånn at den fungerer bra i den ene, men ikke i den andre. Liksom vi logger av og logger på. Jeg anbefaler ofte å ha en profil for Høgskolen i Østfold og en profil for jobben, altså en brukerkonto på datamaskinen din. En annen alternativ kan være å bruke en
en nettleser, for eksempel Chrome på jobben, og bruke Edge på høyskolen, for eksempel. Ok, så til det andre spørsmålet som jeg ofte får stilt. Hvordan deler jeg denne OneNote med andre? Jo, du kan gå på fil, og så kan du gå på deling, og så kan du velge hvem du skal invitere med. Du kommer akkurat på samme sted hvis du går opp til høyre og trykker på del. Del hele notatboken. Og nå går jeg inn her, og her har brukergrensesnittet forandret seg noe i det siste, for det jeg pleier å gjøre aller først, det at jeg går opp på dette tannhjulet, og så går jeg og velger hvem jeg skal dele med. Enten bestemte personer, eller for eksempel alle. Og studentene mine skal velge det på en oppgave de har hos meg i OneNote. Og så er det viktig at det står der kan redigere, for vi kan også gjøre sånn at man bare kan vise. Hvis du skal bruke det med elevene dine, så kan jo det være lurt å velge vise, men skal du bruke det med elevene, så anbefaler jeg absolutt å bruke OneNote klassenotatblokk, som du nå har gjennom klasseteam i Teams. Så ikke bruk dette individuelt. Hvis du skulle bruke dette individuelt, så måtte det være informasjon fra håndballgruppa til foreldre eller noe i den duren. Så jeg velger nå kan redigere i stedet for vise, og så trykker jeg bruk. Og så trykker jeg på kopier kobling, og da har jeg kopiert en kobling ut på utklippsbrettet. Og er du student på meg hos meg på Høgskolen Østfold på IKT-MUK, så er det denne lenken du skal levere slik at sensor kan se på oppgaven din.